ikke så ille. Jeg ligger på rundt 6-7 timer hver dag på mobilen. Eller er det ille? Til et forsøk, jeg har fri år. Ikke snakke om planen. Ja. Det er ikke meg. Nei. Det er du. For et sjukt spørsmål også. Det er ikke så lett. Ni lager. Det er godt.